Denne uken Hollywood-fruen Gunilla Persson med I Fireserens middag. Ja, og det oppstod en noe uventet flørt I dette middagsselskapet her. Se på dette. Hvem I denne gjengen ville du giftet deg med? Oi. Vet du hva? I denne gjengen her så ville jeg giftet meg med Gunilla. Tenk hvis jeg kunne giftet meg med deg, Gunilla. Du vil gifte deg med meg? Ja, jeg vil faktisk. Du vil, du vil. Tenk så fint, hæ? Ja, ja. Gunilla og meg, hæ? Neida. Har du ikke det fint? Next life. Ja. Next life, da skal jeg gifte meg med Gunilla. Du vil det, på riktigt. Nok en kompliment, Gunilla. Kristin kunne gifte seg med deg. Ja, gifte seg med meg, og da tenkte jeg at hun kan vel ikke være biseksuell eller noe. Jeg ser på deg, og du ser på meg, og jeg sier ja, ja, jeg vil ha deg. Hva det du har som Dennis og Andreas ikke har? Ja, det jo noe som du får fråga Kristen om hva jeg har som de ikke har. Kanskje at jeg bor I Hollywood? Ja. It's attractive to live my life. Ja, kanskje.